Hos Erik Wold på Benningstad i Asker er det nå duket for underholdning. Dette var litt av en overraskelse, Katrine. Betalende for å komme ut der, og så Erik av alle mulige mennesker med rosa slips og fullt band spille rock. Nei, det var helt fantastisk. Kose seg på scenen, Janneke. Ikke bare kose seg, men du ser at han bare hele kroppen hans lever, bare selve kroppen er i aktivitet, og han gliser fra øre til øre og spiller og går ut av seg selv og danser, og helt ulikt det vi har sett de tre andre dagene. Ja, da bærer det fra saksofon til dessert.